shaking. Hello, Falcons Haraven Substitute, welcome in mit Minnest Vlog. Sorry at the variety, but no che ma vlog fare a te guarda school training o var so shritin so so me giri che a no è con la gena che vlog ja e første skole dag var det helt bra. Det er ingen som skjer uten slåssing, ikke min slåssing altså. Det er en kompis som var på det tidet og bla bla bla. Men jeg skal ikke si hvorfor det var på det tidet, jeg skal ikke si. Nei, jeg spilte kampen i dag som var stillinga 7-1. Hvis dere tror at det er helt fantastisk, så bare trykk like. Ja, men hvis dere tror at vi klarer å spille, vinne mer i stillinga, da bare skriv hvis dere tror at vi klarer ha mer i stillinga, så bare trykk denne på fjeset. Ja. Og så blir det sikkert... Så jeg skal sjekke hvor mye jeg blir. Nei, jeg tror det blir sånn kort vlogg nå. Ja. Så bare vil si... Kommentere, subskribere... Trykk like, jeg er ferdig, adieu!